Hva bedre enn å få være to som deler alt? Kan det være å være en som får alt? I alle fall 11. mars så skjedde det noe litt utenom det vanlige i Jakobs kirke i Oslo. Vi fikk se, eller der skjedde det som ble kalt et solobryllup. En ung mann, rabbin Frank Coker, inviterte til en seremoni der han giftet seg med seg selv. Og dere som følger sendingen på TV kunne se noen bilder som vi fikk lov til å bruke fra Cokers Instagram-konto. Vakkert, ærlig og sårbart, og et nydelig diakonalt tiltak, har du sagt, Mia Erlandsen, som diakon med oss fra Brussel. Hva betyr det egentlig? Du, jeg tenker det at det er mange som kan trenge hjelp til å elske seg selv. Og vi vet jo det, at det er mange som har utfordringer knyttet til egen psykisk helse. Så jeg tenker at her kan kirken være på banen og være med å lage gode rammer for å kunne elske seg selv og godta seg selv som den man er, rett og slett. Og det har vært nevnt at kirken har ritualer som dåp, nattverd, vanlige gudstjenester. Men jeg tenker at her kan det trengs religiøse tolker, rett og slett, for å fortelle folk hva disse ritualene kan innebære av mening. Og så tenker jeg at sammen med disse ritualene så kan kirken være med å tilby gode diakonale forebyggende tiltak som jobber målrettet inn mot dette med psykisk helse. Så kirken skal da fungere som en slags terapi? Altså, kirken driver med veldig mye, deriblant det å møte mennesker der de er. Selv så jobber jeg som diakon, og det er i grenseland, terapi, sjelesorg. Og vi driver med mye forebyggende arbeid. Det har jeg i hvert fall gjort mye av i min diakonale jobb, rettet mot unge mennesker for eksempel, samtaletilbud, samtalegrupper. Så det drives mye med allerede i kirken. Thomas Espevik, kulturredaktør i Vårt Land, det er jo dere som har hatt en rekke artikler og kommentarer om denne saken. Dette enmannsbryllupet består jo da av mannen som vil gi et løfte om å elske alle sider ved seg selv. Det høres jo vakkert ut. Ja, det gjør jo for så vidt det, og Mia Erlandsen har helt rett i at det er viktig at man er glad i seg selv. Der jeg tror at hun og jeg er uenige, er mer i språkbruken og kirkens rolle her. Altså at den skal ha en slags sånn velsignelseshandling inspirert av dette solobryllupet, som gjør at folk skal få det bedre med seg selv. Jeg tror ikke at løsningen er at kirken skal lage rammer for at man kan på en måte rope ut at man skal elske alle sider ved seg selv, som Erlandsen skriver i Vårt Land. Fordi faktum er jo at man tvert imot ikke er god nok, og kirken trenger ikke forskjønne noe her. Fordi kirkens budskap er at man er tilgitt, men ikke at man er perfekt. Så derfor så passer det seg ikke med disse, noe så uvanlig som et solobryllup i et kirkerom? Et solobryllup tenker jeg ikke passer deg, men diakonalt arbeid som Mia Erlandsen er involvert i selv, det er jo veldig, veldig bra at kirken holder på med. Men du ser ikke de helt store forskjellene nødvendigvis, Erlandsen, fordi målet er kanskje det samme? Ja, altså, jeg er her litt opptatt av å kunne se forbi akkurat dette med rammen som ble gjort. Altså, Lamin valgte å gjøre dette, invitere venner til fest og ha bryllupsfest. Det kan jo være gøy det, men det jeg er opptatt av er å se på en måte bak. Hva er på en måte behovet her? Hva kan dette være et uttrykk for? Og som kirke og diakonale arbeidere, så tenker jeg at da bør vi på en måte kunne se bak. Hva er behovet her, og hvordan kan vi være med å møte det? Og kanskje kan det være en slags velsignelseshandling, men jeg tror jo absolutt ikke at det er i så fall det eneste. Som jeg sa i sted, det må være i kombinasjon med andre type tiltak. Espevik, denne kirken er jo ikke en typisk vanlig kirke, for det brukes ofte til da kulturformål. Jeg kan avsløre at da NRKs journalister streiket, var det streikemøter i den samme kirken. Men likevel er du kritisk til at det skjer i det som er da hvert fall kirkebygg? Ja, Erik Hillestad, som er daglig leder der i dag, han har jo selv tatt selvkritikk for at de hadde dette arrangementet, og har vel forklart at de ikke helt skjønte at dette var alvorlig ment. Selv om det er da en kulturkirke? Ja. Det som er poenget er at selv om det er en kulturkirke, så er den ikke avvikslet. Den ble vel brukt som menighetskirke sist i 1985, hvis jeg husker rett. Men den er fortsatt ikke avvikslet. Er du
litt for prinsipiell her da? Jo, kanskje. Men jeg tror at folk ville ikke reagert hvis kirken ikke var vigslet. Men når kirken er vigslet, så handler det blant annet om at den skal bli brukt til kirkelige handlinger. Og da vil jo naturligvis mange reagere litt på at man arrangerer et slags solobryllup. Og det har jo Hillestad også tatt selvkritikk for. Mm. Men det har ikke så mye å si for deg, Erlandsen. Altså, akkurat hva den kirken skal brukes til, og om den er vigslet eller ikke, det tenker jeg ikke at jeg skal mene så mye om. Jeg er mer opptatt av at kirken kan våge å se nye veier for å møte mennesker der de er, i det strevet som veldig mange mennesker står i. Og jeg tenker at det er jo dette med å elske seg selv, kan jo virke litt voldsomt, men i det samfunnet som vi lever i, så er det veldig mye mer fokus på en jantelov som sier at vi er ikke bra nok, vi strekker ikke til, og tenker at her har kirkene mulighet til å vise noe annet og kunne på en måte omfavne det der med å kunne elske seg selv. Og jeg tenker at han står frem for meg som en motvekt i et samfunn som kanskje er mer selvkritisk enn det at vi viser kjærlighet til oss selv. Ja, jeg står vel i fare for å gå ut herfra som mørkemann, men det her med å elske seg selv først og fremst, det, jeg vil si at det er vel så frigjørende å gå i en kirke og si en synsbekjennelse og faktisk erkjenne at man ikke er perfekt. Det er viktig å elske seg selv, men det er noe helt annet enn å si at man er god nok. Det har aldri vært kirkens budskap, at man er god nok. Altså. Men så tenker jeg at kirken er jo et trygt rom for å si at man ikke er god nok, fordi i kirken så har man et konsept som heter nåde, og det skal gjøre at det skal være enkelt å komme til den erkjennelsen. Det høres da langt hyggelig ut å kunne ha en seremoni og en fest som handler om å elske. Det gjør det, og man har jo for eksempel bursdag til slike ting, fødselsdag, etablert fin tradisjon for å gjøre stats på seg selv. Riktig nok utenfor kirken. Ja, det også. Vi setter strek der, og så unngår man jo en rekke ting med å gifte med seg selv, for eksempel krangle om hvor man skal klemme på tannkremtuben. Mia Erlandsen, diakon, med oss fra Brussel, Laksadua, og Thomas Espik, kulturredaktør i Vårt Land.